Good morning. Prøv i dag å lage en video hvor fortell litt om rutiner, dagens rutine. Det er jo en viktig del som vi alle prøver å implementere i hverdagen, og som gjør at vi da bærer over mye av det som er nødvendig for at vi skal være i balanse, og hver og enkelt har forskjellige måter å definere hva er dagens rutine på. For meg så handler det veldig mye om det å være aktiv, kreativ, fokus på det mentale, fysiske. Derav både trening, uttøying, meditasjon, selvfølgelig godt kosthold, og da, som de som gidder å følge med sikkert vet, musikk er jo en viktig del av mitt liv. Og den kreative skaperkraften som ligger i det er veldig viktig for å føle at du er i kontakt både med de egenskapene som du ønsker å uttrykke, og det spirituelle og det potensialet vi alle har i oss som skapende, levende og utøvende mennesker. Så ja, vi får se hvordan disse videovloggene utvikler seg, men ja, jeg prøver i hvert fall å lage en nå, så får vi se hvordan det går og hva som eventuelt kan fylles opp med tanke på hva som er så interessant å dele da, ikke sant? Men uansett så er jo dagens rutine, oppfordringen før helga, prøv da å finne noe som gir mening, utvikling og stimuli for å skape en utvikling. Og prøv å finne, definere hva potensialet ditt er. Samme faen hva det er, det kan være om du står og baker kronkaker til svigermor, eller om du da vil bli verdens beste gitarist, eller drive veldedighetsarbeid på nabogrenene her, det spiller ingen rolle, ikke sant? Poenget er at du finner noe som gir mening, og meningen skal gi glede. Det er moral. Så jeg ønsker meg det. Riktig god helg. Peace, love. Take care. Respect each other. And fuck off to those who didn't understand. Okay? Bye.